18. Jeg elsker hessa søv. Hesa søv dur som en øysast Jesus stora karlaig lyftes åre fast elsker hesa søv og veit at sånn hon hon stedlar hjärstans långsel som inte annat ger elsker hesa søv av himmel hatt hon høvo jag kär och gamla søv Jesu karlaga elsker hesa søv tøy menga mer og en atler fagrer skatter og i dreim og finnas elsker hesa søv og alt våren mer og tøy som og søv så feien på et her elsker hesa søv av himmel hatt hon høvo jeg kær og gamla søv Jesu karlaga elsker hesa søv ta hon av måne bærs og hverja fer hon ljauar en røykare hon gjers elsker hesa søv som mongon av kjenner ja søv Guds frelse som åre okkon ber elsker hesa søv av himmel hatt hon høvo ja kær og gamla søv Jesu karlaga elsker hesa søv som mongon så kær men og salen fremman og tøyma boast her og i himmels hødlun høvo sangen sinja skal hesa gamla søv vær så dyr og sæl elsker hesa søv av himmel hatt hon høvo ja kær og gamla søv Jesu karlaga ja, så takkar vi 223 kommet hos Jesus. Det kan være for kjøtt. Kom hos Jesus som konga og navnet Herre Herre atlar everber for han som tror og han skal leva han dør kom hos Jesus mer og mer
torsu ungdomsdagar. Så brukar du tar ljus och ungdomsdagar. Som du såar skall du hästa minst till tää. Mängur gammal nu se grimmer sorst och klear. Så ett ungdomsliv som rann och synd av stää. Kom till Jesus medan än du ver och rördur. Nu du höjrer åre om en bättre lov. Kom nu ett hus och längta löjer fördur. Att du orskar oj att vänta här till god. Skall ut alla bond till en ande lagt ur vera. Skall du nu känt vera mest av synd och skam. Saran engår skall du kött och barme bära. Du lustar oj nu Herren ropar kom. Kom till Jesus medan än du ver och rördur. Nu du höjrer åre om en bättre lov. Kom nu en du så längta löjer fördur. Att du orskar oj att vänta här till god. Synda löjer gångår fjölden av ta mungo. Jesus höjer ta en flock som klavor Kom och gjev till honom händer ho och tungo. Han till frälser och fra synd till fröjan ger. Kom till Jesus medan än du ver och rördur. Nu du höjrer åre om en bättre lov. Kom nu ett hus och längta löjer fördur. Att du orskar oj att vänta här till god. Ja, godt kvöld alt sammen, og hjertelig velkommen. Og særlig til Høgni, velkommen. Vi gleder oss å høre hva Herren lagt her av hjertet. Jeg går for vi kommer til en hesaløte, og vi takker til her fire karlaga tøyner at vi alltid kunne komme til tøyen. Takk for så gode omstøver som vi tar her, at vi kunne savnes her. Det er ønsken som får oss ut her. Vi ber til å være vi oss, hesa løte være oss særlig nær herre. Vært vi høgna tjøtun år fra her og styrke. Lette han og at han seg her inn til tøyen. Og ber til om at hun skal verja og være til her. Og okken øtl andre som her. Øtl okker her, lette vi den til tøyen. Og ber til være til øtl for en øynstakner. Vært vi bøtten tøyen rundt om Atlanheim. Hjelp til okken øtlån at lysa for til her. Så be oss om at du må svære vi øtlån som har tatt tungt, som har tunga bæra, de som sjuk og de som syrker her. Vi legger det øtlån inn til tøyen. Be oss for dem som ikke kunne være vi okken i kveld, at du skal være til øtlån. Legger oss i øtlån som andre be for inn til tøyen her. Takk og prøys deg for alt. Takk for alt som du har gjort for oss, og at det gode løftet om hvordan vi trygg vi der satt her, at du helder om oss, du helder i oss hånd, du gonger vi oss, alle veien her, det takk jeg derfor. I tøyne navn Jesus. Amen. Så færer vi Asynja nummer 1105 Ofrestur enn havast kallaver mengan.
kjær. Ikvus og Kristus vid dittnar en stendur, og at leta ter opp fire ter. Kom til Jesus, trøtta tingta hjärsta, kom medan änner tøy til ter. Han bojar enn, hans faunor änner åpen, høyr, han kallar enn ui dem. O frelstur enn, tåt her longes og sara, etter at kjenna hans frelse og fri. Nu fylg nu årsens du løyande stjødno, kom gjer nu trunnar hit frelsande sti. Kom til Jesus, trøtta tingta hjärsta, kom medan änner tøy til ter. Han bojar enn, hans faunor änner åpen, høyr, han kallar enn ui dem. Vi taka eitt kóla træt áren Høgni slepper fram at. Ta ver nummer 934, lær meg lutne god. Vi taka det tvær, ganske trutja fer. God kveld. Deilig å være til gang. Jeg begynner å lese 2 vers opp, et fra Første Thessalonikerbrev 5:23, som sier såleis, og han sjálvur god friarens, han heilager tykkun alt som ditt og måtte bæge andre sal og likam tykkara være varvart fullkommen
Olastande kom Herre okkara, Jesus Krist. Vet 3 Johannes brev, vers 2, du elskar I innskje at ter skal gengas vel og allan hatt, og at du skal ta av helsuna. En så sal tøyne gongs vel. Da jeg leses verset, så husker jeg beina veien at God hever ahoa og munar velvera. Bæg til andalige, og til salige, og til fysiske. Jeg vet for meg selv at det tøytning. At være andalige vel fyres, jeg kan leie til dem som et heim andalige. Jeg vet det tøytning at være vel fyres salige, så jeg kan så heim kan være stabilt. Jeg vet at jeg har stress ved først, og være storen. Da teker man ofte skjøter og skriver avkjører. Jeg vet hvor viktig det at jeg har sånne fysiske natur og gjør den eisen, så jeg syster for at renner mer og sånn ekka. Vi halter 20 år å trete. Og det ikke en bibelsk hoksan. De hokser ut at jeg godgjøver Israel lovene, så sier han viktig at hvis de halter lovene, så skal jeg ungar av sjukon Egypta ledja og antikken. God er aho I tjoen I Israel og det er fysisk og helse. Husk mengan Paulus og Jesus som prætika og der får rundt fra boi, bygd til bygd og I det genga tala rundt eller tar fer rundt I bilen og prætika det var Jackman. Skjønner jeg. Orguds genger høgt på I mine helse og mine velvære alltid andalige salige og likamlige og til målet man som sier det hese kanskje mer samme knutt enn vi kanskje halta. Nå, det er faktisk vi nok så kvendige, daglige, nekka tøymer dagen kvosser det som vi kallar troarverja. Og troarverja til religionskjak og det som vi gjør til at finne seg her sier man til springebretten her vi kunne føre folk vi hugsa att vi kan efter kvar evne folk och hur det är som folk upptäcker nu vi fel ta öknen ta evne och vi drar det härifrån till kristna trunna. Det tror jag. Det är så vi får oss vi dagliga och här så ett döme och på ett springerbrette. Ett döme vi där visar att till lös där visar haktul att atali I USA som har vänt Du Kristus trunne bætje, systo, skal 23 årene, nu kommer atter til religion, men det kommer ikke atter til badnatrunna, eller kristendommen, til færa, til alt annet, til dømes til heksadyrskan, og til Wicca, og til New Age, og astrologi, og buddhisme, og hinduisme, men spørningen hvor kommer det atter? Hvor kommer det atter? Og til grunden, man har funnet av til at mennesker har en sal, Mennesker er en sal. Vi er ikke bare mekanismer, vi er ikke bare maskiner, vi er ikke bare fysikker. Mennesker er en sal, vi har en tilviske. Vi har alt som et sånn innvendet subjektivt opplevelse som ikke kan forklares naturlig. Og ofte hører man det fra visse folk at alt skal kunne forklares naturlig. Alt er naturlig. Det må være en naturlig forklaring på alt. Og det er det ikke. Det er som sitter og granskat lømmes opprona allheimsins, det vet at her er ikke naturlig forklaring på det. Det er ikke naturlig forklaring på hvor det er det. Det finnes slett ikke. Da vi granska det som vi kallar kvantumstøy, det er det som er det som atomene bestandet, det som universet bestandet, det som alt material bestandet av, tar ikke naturlig forklaring helter. Så det er ikke naturlig forklaring for hvor nek er røver. Så sutt opplever det. Og så er røver bare opplevelse av tilværende. Tilviskan kan heller ikke forklares naturlig. Folk har jo det trobelagrad. Det vet at her er en annen iblanding som ikke er fysisk. Hva er det for noe? Så hvis det er en sal til, så må det eis være en annen til. Altså, hvordan som en definerer det, men hvis det er annen til, så er eis det mulig for at gode til, ikke annet. Hatt er et springerbrette til evangeliet. Hatt er som vi får oss vi innan troverja. Og da man får gjøre sånn, så må man leide netten og kanna distinction her. Og så får jeg kanna forskjellet, leide av netten med sal,
allt för sala gera för ganska syndrom buddhisme och hinduisme och det som kallas spirituality och mindfulness och ramdas transcendent maver allt det måste sätta mig nu. Och vi tog löpna sukt efter en film som kallas Heal, så ligger på Netflix. Det har vi till även Nigeria. Filmen Heal, han en som film som blandar, kan man säga, New Age och hinduism och kristendom och buddhism och allt samman i ett. Det är en också farliga filmer kan man också antagligen säga. Men det som filmer säger är att en av orsakerna till att vi blir sjuka där och får ringa hälsa. Det är inte bara osunda koster och lite rörsla, men det är stress eller strångt. Det är negativ huksan. Det är ängest, sturan, hatter, bitterhet och allt det här. Och jag vet personen att det passar. Jag upplever öliga strångt i munnen löve. Jag vet att det är och jag vet ta i löve till jag tackar iver så vet jag att det är avvarska av mig. Jag måste mina immunvärja över lättare sjukor, över långre sjukor. Så är det gott. Jag har ofta huvudpyn och väldigt ritualen så vi är bara att det är strångt. Det är strujest. Mentalt ångsväckna. Det är avvarskan. Och jag sett för en person för nylig att det var en sorg genetisk särfröingar och vi tar om chickner, alltså genetik och sjukor kom in att som vi öll häta till det som kallas kräft. Vi ser vi är sagt om till att du äter sånt och äter rätt så kanske hade räckt den kroppen och vi kan säga att hade inte allt sövan det är mer än det. Han säger vad ska kräft är för något? Jag säger shortla. Han säger kroppen är en sammansättning av chicken och chicken har allt det fyllas att här producera en chicken här kopierar sig själva. Men tar det just det så dodgar där. Det är programmerat till att dodga. Så alla chicken har en AS toy och det är programmerat till att ta ett toy en chamber så dör de. Den andra chicken tar över. Men det som sker toy är att en chicken hon kan finna på att säga att jag har rätten till att liv är så. Hur ska ett program utgöra när det är dodge om det dodge kan inte bara hålla av livet. Hur inte? Och så också jag var det gott varst. Du ser dem i stön och säger go for it chicken, go for it. Live we are. Men det som sker till att den här chicken som du vet geopressible sheepan hon blir en kräftchickla. Blir hatslig, blir ofta livshatslig. Det har vi sjån det nek bättre. Lakna för det kommer nek långt det heldigvis. Men vi har så här mind-blowing mekanism i kroppen som är immunvärjan. Och personen säger mig, vad ska jag få kräft kvann enaste dag? Kvann det är det chicken som säger, jag vill leva. Vad gör det? Och varför är det immunvärjan som spårar så här uppröstar chickna ner och eliminerar där. Spontant. Så kvann det får vi kräft och kvann det vi kräften nerbart av immunvärjarna. Så effektiv är de. Men vad sker nu hvis du tycker och oberar immunvärjarna? Så säger jag hvis du overloadar, hvis du är för aktiv. Det är för negagera. Och missar kontrollen. Till det som sker tar strångt teker över. Det är det som sker tar bitterhet teker över. Det är det som sker tar onögt sämme teker över. Det gånger ut i tiden hälsa. Mentalt och är så likamliga. Och det är det som filmen Heal vill det inna. Lägger upp att det är flera punkter och det är flera ting och liv som har negativ avvarskan och experimentalt. Alltså fysiskt och det är viktigt att vi
Du har fått så här elementen i uttryck av livet. Och komma vidare vid livet och lägga dent alla positiva. Det var flera punkter som filmen lägger dent då. Att vi är stress, eller strångt utser filmen. Vi är nökt samar. Alltså, tutningen av att vi är tacksamma för allt. Tutningen av att glömma. Att bruk för att glömma till tøyer. Det bruk for att glömma imen som har hänt och livet på man vidare. Positiver, huxa positivt. Fyrirgeving. Heldre en bitterhet. Hvis det var bitterhet gjør det sjukan. Bitterhet hever ringa avskan til et liv. Du taper bæra vi ikke av fyrirgeva. Hvis du ligger inne vid tenken, du vet, her er ikke fyrirgever, det er to som taper av tog. Det er to kropper som fer. Det er to en sal som har lekst av tog. Det er to en mentala støva som har lekst av tog. Du taper at halda fast for bitterhet. Anna punkt er at her, lät oss sinne oppleva frikvande. Vi er så busy, vi er så opptidgen av øtland. Lät oss sinne oppleva frikvande. Og det er flere punkter, men sørste punktet er lät oss være søk en hakre vero. Kvann morgon og en davren byrjar. Søk en hakre vero kvann det og en davren verja byrjar. Og da viser folk det at det er en huksas banen. At løy fer da skaiva veien, og kanskje jeg har bruk for å få oss en negativ tingene ut. Og kanskje jeg har bruk for at vi som her, kanskje er et eller annet. Akkurat andalet, kanskje det er god, det vet ikke, men kanskje burde byrja til oss av igjen. Eller få sammen med, kanskje det test med hjelp. Folk er fer en hand av veien i løtene. Og så er det ganger meg oppfører meg, da jeg leser til at bueno, det er så som Jesus lærer og evangelium. Og et punkt nere. Det er så som Paulus lærer sine brøven. Jeg bare anker ordentlig hukse om det. Det er arbeid, men det er ikke som er så opptidgen av. Og kanskje flest er heller ikke. Flest kristne er heller ikke. Og så sier jeg sjående, at det ser som det leder seg til New Age og annet, så det kan oppleve fri og nøgtsemme og kvult i stormen og mekna fyrirtjøva, oppleva en hakre makt. Det er det veldig gjør at det ganger om ånd etter noen. Det ganger om ånd etter vatten, ikke sant? Det Jesus lærte det samme, Paulus lærte det samme. Jesus er enda at veveren vil sanna til løyve. Han er kjeltan til a sort løyve. Og Paulus skriver at rydgjegods er rattvise og til frier og glede ui heilige andanon. Og det første også er til at her er et helt spilt nytt, effektivt springerbrett. Er det ikke det? Det folk er her, skjønnet. Folk er her. De fleste er her. Og jeg husker, nå er det endelig bildet langt vi millioner mennesker som desperate søker etter noe. Nå kan vi si at det at Pishfelle Buddha et eller til. En guru et eller Ramdas til Jesus lærer det samme. Og Jesus er byrjanen til, han er kjeldan til løyve. Enda. Og men husker til så fengt jeg seg tanke ved at Høgni, er det her bare et springerbrette? Det er bare et springerbrette. Jeg tenker ikke at det er tøyen sjølvan. Eisen, har du hukst at det her er skrivet til tøyen, at det her ble sagt av Jesus vidt her. Paulus skriver seg brøvene til tøyen og andre trygg var det ikke bare for å bevise vantryggende mennesker hjemme, men for å kunne at leva. Og så var det også, hvordan er mitt liv? Hvordan er mitt liv? Det vil ikke ta hvis jeg ikke er min liv, så er det flere mennesker her som vi ikke kan tørke. Jeg er tryggvante. Flere.
Og her nek bitterhet, her nek fente mye liv, jeg husker, hva skal jeg ytler, og folk har sars med, og da jeg husker det, så blir jeg ytler, jeg blir bitter. Jeg var leist mye liv, jeg nek sturan, nek vir øtte, og her nek negativ huksan. Og så det vel jeg fengt meg, jeg har en lenge liste av tingene, og min liv som jeg ignorerer, men det her, og som er øyelig avvarskene mot andra liv, men eisne mot fysiska liv, alt mot liv, og alt det som og vi må kvann det eisne. Da jeg hukser tankene til å si at fylgja Jesus, til at vi er lærersveiner, å leva kristendommen fullt ut. Så hukser man kan, ja, men til å lette av sint, til å takke opp krossen, til at jeg er nok til sjølvan, til å gjøre god kvart rom i løyven just her, til å utdøde er lærersvenner, til å være et vittne, til å være møte, det så negv, men at det bare parster av det. Og det for en hukse så banen, så hukse til lykka negv å fylgja Jesus, ikke stora. Til lykka negv å fylgja Jesus at du var fyrirgjøva. Til lykka negv å fylgja Jesus at teka, du var truste, at teka, du var alt a ringa over a roller, og du var fyrirgjøva koma vujare, a kvile stormen. Og Paulus skriver i Glossbraun, han sier at han god gjør okkur for å få parst, og i arva lote, hina heilaja, og i ljósunum. Han god reiv okkur fra valde myrskursens, og flotti okkur inn i rujtje elskaja, sånn er sånn. Jeg kan være huksumat her, ordentliga, hva det verilige mersker. Men god hever rivi okkur ut ur myskrenon. Okay? Myskrenon. Alt det som motsar hans rujtje, motsar naturgods. God hever rivi meg ut ur hæson. Og han gir meg førleggan a liva ui ljósenon. Det som av hans natur, det som han vil, det som av hans rujtje. Så god hever drivi meg, god hever tidsi meg ur myskrenon, og gir meg førleggan liva, gir meg førleggan liva ui ljósenon. Hva myskre? Myskre ombord lømmes synd. Synd hever ringa avvarskan okkar liv, okkar familier, okkar samfella, okkar samkommer, okkar forhold. Men myskre ombord eisne øtta, sturan. Jesus sier i fjallarprædikene, han sier, stor ikke for denen i morgen, sier han. Stor ikke for denen i morgen, storan myskre. Og kattlaver ut ur myskronene. Så sier han, ikke stora for denen i morgen, selv om dæren morgen sier sinter negative ut da. Ikke stora. For kattlaver ut ur myskronen. Johannes skriver at øtti ikke ui kærleikanon. Da i Jesus er han ikke øtti av her. Gås vi kuan. Kuan reiser myskri. Jesus sier at han kommet for å gjøre fengon bo om at her skulle være lett en leiser. Kuan. Og kuan kan være sånn ekve, skjønnet. Alt som kua til. Alt som helder til her nirre. Hætter og vreie. Hætter og vreie til av myskronen. Paulus skriver til sambanden. Han sier bare, gjev ikke djevelen rom. Du hætter og vreie av myskronen. Og ta lett til ikke iver. Ta gjev i djevelen fria reiser inn i mitt liv. Inn i mitt heim. Inn i mine familie. Inn i mitt tjonale. Og så vi er. Gudses ned. Underluta kjensler. Til av myskronen. Paulus skriver at vi sikna vi allare andalige sikning i det himmelska. I Kristus. Hatt ljøse. Atlas her symptomer av myskronen. Og Paulus skriver, som nevnte Jan, at Gud, han reiv okkon ut ur myskronen, sett okkon i ljøse og gav okkon førlegan liva i ljøsenen.
Og Paulus skriver, som jeg nevnte i åren, at rydde Guds rattvise, det frigjør glede i heilige andan. Til såleis vid ei at liva. At det parter av å fylltjast ved Jesus. Og som Kristus ønsker at oppleve årene av rydde Guds liv. Ikke at årene av rydde Guds skulle ivedøyve alt annet. Alt det negative som kommer inn i mitt liv. Så, hva våre punktene? Det første var stress, sturan, øtte, ikke hva alt det sammen. Her sier man det en naturlig mekanisme som øtl hava hese mekanismene. Men hon atlet til akkurat bra fanges. Det er akkurat sjuker, og man får sjuker spanna veien, eller to reaksjonen av en vildkjore, ta opplevd til stress. Og den mekanismen atlet til det. Men den mekanismen ikke atlet at styra tøynon daglige løyve. Og hun gjør det at vi syndere, skjønner og det negative slipper inn. Skjønner men som Paulus skriver vidt riven ut ur myrskenen. Vi da finner ikke foreleggen liva i ljøsenen. Og da Paulus skriver sin brev, så blir det vanligvis en åren. Han sier frier fra god. Jeg har hørt også det helt til. Jeg også, du vet, ok, hva så? Frier fra god, ja. Det er så spennende, men egentlig blir jeg hukse seg banen. Frier fra god. Han blir brød og vidt. Frier fra god. Så det må ha en tøtning, ikke sant? At jeg opplever Guds fri i min liv. Jeg må si Guds støvende er. Jeg opplever Guds fri i min liv, selv om det leker i min liv. Selv om jeg ikke vågner her. Men frier Guds rære i min liv. Så han blir brødende frier fra gode. Hva mest? Det er mest at ta stormen kommer, da stormen leker roi, ta kan ikke fylle. Du vet at god er i kontroll av øtlen og i hånden. Og om det hva skjer, så kan ikke fylle. Det frier fra gode. Och det kan ju mina döttrar skola eller arbeid, så jag har lagt hånden på dem och säger bara frier. Hon är färdig och säger, pappa kan just don't do it. Men så säger, go in peace to it. Att det är överstutning att vi upplever Guds fri i okra liv. Ta mäkna vi tog vi till att funnit förläggarna leva och i ljósen. Ikke i myrsklen, og du vet, god til ljøs, og ikke myrsker i hånden, og du vet, ta naturen, ljøse, det frier. Det frier. Det er det Paulus skriver, etter i Filippranen, kapittel 4, vers 6, han sier, stor omgång 4. Stor omgång 4, sier han. Nei, lært i øtlen til som ditt innskje kommer framfor god i akadlan og bøn vidtøk. Altså, jeg byr til å veide god griper inn. Jeg har til å vågne. Jeg har til å anlite. Jeg må også omstøv. Og så sier han videre, så skal frier god som styrer om alt vidt, varveida, gjørst og hoksane tikkere og i Kristi Jesus. Det er det her som jeg vil henne, ikke vet. Og det her er faktisk moderne psykologien, øtler. Moderne psykologien bare til. Han fortalte meg for nøylig, han som har lyst salafrøye, moderne salafrøye, så skulle hjelpe en person, en knuste person etter av føtter. Det var det, men det var moderne salafrøye. Men, sier han, det var det som jeg leser her, sier han. Disse bøkene her, og han sier, jeg får læreren som sier, hva det er som du underviser och nu på nu så du kallar moderna att det är som jag alltid har lyst om i Bibeln som man skriver för 2000 år sedan. Det är alltid värre. Det är alltid värre. Så ett av symptomen av fylgja Jesus är frier. Stress, ötte, sturan, vrei är inte av ridicules. Det är symptomen av
av mysklen, en øren valde som ikke må slippe at styra mine liv og ha avvarskene av mitt liv. Vi vil atla og kattla liva, og vi vil atla og kattla å oppleva god og Guds fri i okkara liv. Jesus sier såleis etter i Matteus Matteus 6, vers 4, han sier, «Storet ikke for denne morgen». Storet for denne morgen. Hvor dagen morgen skal stora for sin ekna. Hvor dagen har no mykje av plav og søyne. Det vil si, jo, det er for å komme plaver, det er for å komme ringa tøyer, det er for å komme avbjøringar, det er for å komme stormar. Man sier, ikke stora for denne morgen. Selv om det varste at dagen morgen kan være rævlig, ikke være benjefjong. Ikke stora fjong. Hva skal man til? Og så legger han at hver tykker kan vi stora, letja elna treat aldri søyna. Han sier, det hjelper ikke lykkeval. At stora gjør ikke mona lykkeval, at gjør stående verre. Vi snakker. Ikke stora morgen, for denne morgen, jeg må se hva han der her bjøa, tog til hjelper ikke korsen, sier han. Dette er lytja. Og kanskje Sverige å finne vers 33, her som Jesus sier, når jeg søker først rydgjegods og rattvis i hansara, så skal alt annet være givet til kun omfram. Det her ligger. Søk først rydgjegods og rattvis i hansara, så skal alt annet være givet til kun omfram. Det er altså, da jeg setter god først i min liv, da jeg fokuserer på ham. Da mitt liv byggt av han, 100%. Så jeg er visst om han ordner resten. Ja, det er visst, men det er tåret til at sett hans rydje fest i min liv. Og det er mest at han misser i alt. Han misser i alt, og jeg gjør det til. Så skal han teka seg resten. Det er her det ligger. Så gjør han resten. Altså, rydde Guds fest, sett her fest, fokuserer han, til du varst han i kontroll. Så tykker han seg av resten. Om mitt fokus heldur av heimen, og heimen for gonger leser vi, så kom jeg et øttast, tog et heimen for gonger. Det er material som for gongst. Det kan ikke skapa fri med liv. Og da jeg har bruk for at halda fast på heimen, halda fast på materialet, det er det som jeg har bruk for, det som jeg er avhengig av. Så er mitt liv fullt av øtter, skjønner jeg. Det er mest på at jeg har i samfunnet vi har han. Jeg har i samfunnet vi har han. Jeg kjenner han litt, som ofte jeg kjent han. Tog jeg har bruk for det verslige, men det verslige, det materielle gjør meg ikke frien. Det gjør meg ikke kleden til det for gongst. Mitt liv fytles i storan, det fytles i øtter. Skjønner jeg. Nästa punkt är hugsa, eller tre punkter är hugsa positivt. Hugsa positivt. Kristendommen är en positiv livsstil, en positiv hugbor. Och kanske flipper av att det bästa dömes läst till brev. Du alla vid en jöksten styr sig om att hugsa. Hugsa positivt. Få det negativa ur vårt liv. Och kapitel 8 skriver Paulus til at han sitter i fangsle, landshaver i Rom. Og med han sitter her, han lyser til han sier, til kristne bøynen, til andre tryggvande bøynen, som ikke damer Paulus. Damer ikke, og til røynet av stinkende rytjen, av skapen, av gjerne mer troblega med han sitter i fengsel. Så sitter en tryggvande, en godsmaver som tjener gode, i fengehuset. Og han får knuva rytjen av sin ekne. Og jeg sier, hva det gjørst til støven her? Bare nå sier, jeg ble rasende, skjønner. Jeg flipper ut. Kanskje aldri får møte hjertet, jeg vet ikke. Det gjørst da. Kanskje jeg får gjort tjenestene. Kanskje jeg sagt, god var bare eisene. Men det er veldig punt med å sitte en fangsle og vite at tryggvande gjør meg knuva rytjen. Det svitser meg og gjør livet verre til meg men jeg sitter her. Paulus prøver jeg at han rønte jeg det her. Han har hans opplevelse. Han skriver bare kvært så, sier han. Evangeliet er Guds sier pratika, og tar
Här så folk som pratar evangeliet och det är allt som är för att fokusera oss i dem. Resten är sitt här i fängkhus i lunchen. Resten att jag sitter och bäktala mig och lägger allt för mig, lät det färra. Men till att jag pratar evangeliet som fältskjene, därför jag gläds dem. Därför jag fokuserar. Hatt det uttryckning, och liv. För det andra synen måtte jag inte mejla till en fond, det var en missionsfonder. Minst öliga väl. Och det var en person till stegar som var öliga negativ, minst. Han var redan negativ. Ikke så øyelig nemmer sånne få seg. Nok så nybrådant. Jeg minnes jeg for hjemme, jeg var sånn der, hva er vildige smøren her? Hva på en kjøves nær også, ja? Shemaila var reisende sånn der, elselig. Og Jack, et år så knapt, ja, spurte, at katalefont om et eller annet, akkurst tiltak, akkurst slæ, og han person som leverer at til steger. Og hans font noen. Hvis man sier, hvis han verer så dreper jeg. Hvis det er pøst, det tar ikke jeg selv. Og det er negativt, skjønner. Og så leser Orkus, du vet, jeg leser akkurat da vi gjør en grunnbrev, og Paulus sier til han sier, vi tjener god, vi vil rakke her nye, han sier også leser, og vi sykner atter, og da fenger vi beina veien. Jeg sa til jeg må kunne takke det her. Jeg må kunne fjerde fonten. Kanskje personen sier ikke galt for, men jeg må kunne fjerde fonten. Og sier han, du vet, hvis jeg lever atter, ja, men så negativt atter, ja, men så lett jeg fjerde. Jeg elsker personen, for djevelen. Men ikke mekken til så kan det ikke brukast. Ikke mekken til så lett det myskre takke iver mot liv. Så løy vi myskren inne mot liv. Han sier det var nevnt, ikke leit? Men vi har funnet foreleggene av livet og i ljøsen. Og kristendommer til en positiver hukkbord, en positiver livsstiler. Hva annan lærer Paulus i Filipperen? En annan vers er i kapittel 3, vers 14. Her skriver han, men at gjør jeg glemmer til som 18 gjør. Som sier i alle begynnerne, vi har ett bruk för tøyer. Vi har bruk för att glömma det som 18 och ofta är det ting som håller fast på oss, skjønner du? Som håller myskre. Håller godt i myskren. Ting som och hänt, kanske torfer episoder, ting som vill på någon, som vill ha sett fast rötter och har sagt någon. Här ständigt Paulus säger, jag glömmer det som 18 Alltså, jag vill vara positiv. Jeg vil ikke la myskre slippe at avvarska mitt liv. Jeg vil at rydde Gud slippe at køva at han myskre. Jeg vil glemme det som at han, for så sier han, rett betyr som framafyrir. Og stevne mot malen til sierslene som Gud av hatten og kattler kom til i Kristi Jesu. Hatt positivt. Skjønner jeg. Og så mange ganger har jeg spruk for å gjøre akkurat hatt der. Man vujar sig god hjälp med att man vujar. Och så att här kan färre glömbåtsna fullkomliga. Det är vi i teaching av mysknon. Vi i teaching av mysknon så fyllt inte här långt. Fyllt inte här långt så släpper allt annat in och i mitt liv. Och i kapitel 4 i Filipperen skriver Paulus glädjest i Herren alltid. Att du säger glädjest. Hatt det positivt. Att han hade sig bara äst till det här torfer och tøynar. Da røyndene kommer. Da folk mot oss, da folk ser oss. Da sjukene kommer ganske. Da alt kommer mot det. Gledes i Herren alt vi. At du sier gledes, hatt det positivt. Så sier vi i vers 5, milda sinnet tykker jeg vil ødle mennesken kunnet. Herren hatt det positivt. Så da er vi bektala vår, onker sleier om meg, sier meg okkurst ilt imot det, ser meg, man må milda sinnen takke iver, det skal være ødel mennesken kunnet. Det Herren nær. Og det Herren nær, så er vi så styrsna. Hugsa såleis. Liva såleis. Vers 6 sier han,
Stor ungum fyra. Hatt positivt. Stor ungum fyra. Så vi lært i ötlun til som tid innskja koma fram for god i akatlan og bøn vi takk til oss at søkje herran og bile god, då har vi alle de god vi mer. Vi kan takke noen med en bie god til langt hors med og god for å grupe inn. At positivt. At positivt. Vers 6, så skal frier god som styr opp alt vid varveida hoksaner, varveida gjørst og hoksaner tykkere i Kristi Jesu. At positivt. At det løyve god til å varveida mot sinne. Fylla med vi frie. Vers 8 sier Paulus, og så brøver, alt som satt alt som samlet alt som ratt alt som rent alt som elsklet alt som vel vil tale om, ene kvar dikt og ene kvar heier, og som heter. Ja, det lagt at fylla, så synner vi ødel negativene. Epidemien og sjukon som løtni, eller ISIS, eller hva det så enn og man sier, lett det synner være fyllt av det som positivt. Ja, ofta tar vi komma samman, ofta kan vi huxa mer om prat för kanske vängan av det negativa, andra människor och du vet, det negativa man ser fokuserar det som positivt, det som bygger upp. Det här fyller det sinne upp. Vers 9 säger han så, det som tid eisen var last og til vi og horst og se tja mer, gjør det til så skal god friarens være vidtikkun. Det positivt. Så hukkborden i Filippbraun, det vend til negativa bætje. Dette lytja kan vi gjøre ved løven. Det bådskapen i Filippbraun, høvus bådskapen. Hvor skal jeg annars være positiver? Lukka fra til Jesus atter i Matteus 5. Han sier her, tid av hårst har sagt du skal elska til nasta og hata til fudgjenda. Til tid til eisa, sjåvant? Det som går med går det som hata med og gjemmer ilt til hati. Til gjøre ødel naturligt, sjåvant? Til en naturlig reaksjon. Det er enda logisk. Problemet bare at kristendommer ikke helt logiske. Takk som det. Kristendom ikke helt logiske. Han ikke helt naturlig. Han omanfyrt det. Og tog sier Jesus vujare, han sier, vers 44, elskje fudgjenda tikkara. Sign teg som banatikkun, gjer teg med godt som hetatikun, og bifyrt teg med hoatikkun og søtjatikun, for tid kommer av færs tikkara som himmelir. Hatt her god. Hatt her Guds natura, god ljós, anki myrskur ui honom. Tog handler det solsina renna opp iver undergå, og lette rekna iver rattvis og orattvis. At det nastan av menneskelig, skjønner jeg leser om. Nastan av målet, til beretting, at det rikkar. At det rikkar. Vet du en løyv? At det er det som rikkar. Guds fyrirgjøving, som er et av punkten. Fyrirgjøving. Jesus sier i Matteus 6 og leis, fyrirgjøva tid menneskjon misbrutarra, skal himmelskje færdiggere eisne fyrirgjøva tikkun. Men fyrirgjøva tid ikkje menneskjon misbrutarra, skal færdiggere heller ikkje fyrirgjøva misbrut tikkara. Det er nok så alvarsamt. Alt steggar her. Om jeg ikke mekni hattar, så steggar det her. Jeg kommer ikke vujare om min kristna løyve. Og min vøks, min andal oppleving. Her steggar alt, etla fortsetta. Og at her veit det nemmere sagt enn gjørst. Det kanskje folk har sagt til og metalia. Mens de har sagt mye om metalia, jeg vet. Men her steggar det, etla her fortsetta. Hatt alt er avgjerande, at det duga fyrirgjøva. Og komme vujare. Det fyrirgjøving sett i fralse. Bitterheit, det er bindet det. Til avskriften. Jeg heldig det var Ragnar som nevnte oss repta ut. Og da ser vi evne, heldig det var tjunmastøvn, ja. God sier Isaias, han sier vi Isaias folk, han sier, jeg fyrirgjøv tikkun for møyna skuld. Og det er helt fantastisk. Jeg fyrirgjøv tikkun for møyna skuld.
Da to fyrirkjøver, ta sett to til sjølvan, ta sett til sjølvan, vi fralse. Og til reist endamålet, vittig. Paulus sier, under Moses, han sier, at ta vi just ytl, og til reist en naturlig reaksjon, okkur skjer, jeg blir ytl, han sier, ta det være ytl, sier han, så synda ikkje. Han setter, synda ikkje. Det stender av rei Guds, avregar ikkje det som rett for god. Så Paulus sier, ta det være ytl, så synda ikkje, så sier vi, let ikkje reina seta iver, let ikkje solna seta iver vreie tikkert. Det vil si, tek ikkje vreiene vitt der til sånkar. Så du vaktar opp nesta morgon vi vreiene. Om du gjerst det, så fester hun røtter til en liv. Og fester hun røtter, sier Årgods, så vil det en bitter råd, en bitter planta som monk vil dolke av. Det som du gjerst, ta til å sart, det akkur skjer, til å ytler eller ytl. Ikke synda. Halt han løtt. Ferdig herna, vet du. Du vet, få det oppkjørst. Tekk ikke vittar, det sångar. Få det oppkjørst. Hvis du gjerst det, hvis du tekk det vittar, så fortsett det, men det er for å dolka mång ånder. Det er her som Åren til Paulus kom inn, her han sier, gjev ikke djevelen noen rom. Det er halte fast på reiene. Det er halte fast på myskre. Ta for djevelen rom. Han for friar teimar. Og med livet. Jakob skriver så la jeg statt djevelen og måte. Så skal han flutja fra tikkun. Alt er bedre, ja. Statt djevelen og måte, så skal han flutja fra tikkun. Det kan være vreie. Onkter har jeg sitt i munnen bilen og korst, og så kommer det negativt fram, skjønner jeg, og beina vil huske en negativ tanke. Det kan være mulig, bare en negativ tanke om onkran. Og i fennsje med beina vil, hatt det var myskre. Hatt det var myskre, og jeg gav etterfyrt. Og så med stannende motor, og i Jesu navn, og ta fyr fra meg, ta fludjar. Etter tekte iver. Jakob skriver eisne at vi mekna bare tenta vid gode undergiven. Det er det som Jesus sier i sine praktiker. Han sier, søkje fyrst rydde Guds. Og han sier rettvise, se til fyrst, så ordner god resten. Da god i undergiven. Da kan jeg effektivt standa djevelen mot, og han skal flutja fra meg. Da kan jeg effektivt standa vreien mot, og flutjar fra meg. Da kan jeg effektivt standa styrrande mot, og skal flutja fra meg. Men jeg må lære omdjeva meg god til å si, God, her er mitt liv, alt mitt liv. Og da har du gjør meg lyfte god, at jeg tek ut her av restene. Så, jeg skal enda på en veien, at fylgja Jesus er ikke bare at takk opp krossen. Ikke bare å si Jesus nå dødde Jesus livet til, ikke bare å si nå får jeg lette av synd. Det lukker leis å takka alt, sinnala Jesus her, og på seg. Jeg hoksa som han. Da han sier så leis, kom til moin, at det så strevast, jeg tungt av bera, jeg skal djeva til kong kvil, og hatt det her sinnala som jeg tætje på meg, to jeg fylkjest ved Jesus. Jeg vinner av det. Vi vinner av det, ikke bare andalige, salige, men eisne likamlige. Eisne likamlige. Det er avvarskad av alt mitt liv, at fylkjast ved Jesus. Det stender i åretøkken at spek først hjärsta til ljøs, er liv likamsens. Er liv ljøs noen til gjør god ting vi med om mitt liv og det som er rundt om meg. At liv ljøs noen er bare godt viser. Mens jeg er ildsene som er myskre. Ildsene er rått ved beinen. Ildsene er rått ved beinen. Så, her var det punkter. Tidlig som Årgods gjør om bo om er folk er strongt ut. Og er storan ut. Og er øtt ut. Og er vrei ut. Og er iv ut. Og er negativitet ut. Og er hater ut.
Eisen heter som vel grunnt at det det mengan. Og i stedet for å gledast, for å nøgt, for å fyrirgjøvande, for å positiv, og i stutten er setta ljøse i praksis. Jeg tar latt, ikke menneskene styrke meg, ikke egnar styrke meg, men vi er langt riven ut ur myrskenen, også med det. Vi er langt riven ut ur myrskenen, og vi har funnet førleggen at livet i ljøsenen. God og givet er alt som du har bruk for, og mer alt jeg har bruk for, at livet i ljøsenen, at du kan bruka det. Bruka det. Det var 2 punkter at jeg ikke får si noe om det, og jeg ser filmen som eisen bibelsk. At vi stille. Stille. Orkus lærer oss vi skulle være, vi lærer du å være stille for gode. Stille for gode. Det stender David, han ber at han får fram for god, han leier fram sånne bønner evner, sånne nei, kallt sånne nei, og så bøyer jeg han. Han stiller. At det er tøytninger, doe, jeg setter meg ved gode. Ikke bare å si noen ting, men lusta. Jeg lærer meg å kjenne god. Jeg lærer god ta seg ved meg. Jeg lærer meg å oppleve god som han er, og gjør takk for det. Og det er det som er kjente punktet. Arne dæveren byrjar. Bruka tøysa med gode. I filmen var det søken hakre makt. Men det bruka tøysa med gode. At det er kolossalan tøytning av en dæveren byrjar. Hadde vi opplevd mye løyve. At jeg byrjar deg en såleis. Jeg byrjar deg, ikke bare byrjar av kjødabøen som jeg kan gjøre. Lika byrjar for mamma, pappa og bøtten og fiskmån og så videre. Men semenier og du vet, ikke bare byrjar av bøen, men bruka tøysa med gode. Bare oppleva gode han løtt. Bare stittle han løtt. Det har kolvelt en effekt om et andre løyv kvann det. Nek mer enn det ikke gjør det. Så hvis du får opp for en morgen eller tjej, så kan du sette vekkeren akkurat til 20 minutter åren, bruka til tøyene. Bruka til tøyene. Vi gode. At tåse. At være stille. At lusta han løt. Byrja så dagen. Og god du giver der alt som du bruk for det. Vi setter ljøse i praksis. Alt ljøse i praksis. At livet hans natur, og hon ljøs. Han ikke byrsker i hon. Husk at mange tar vi leser, men i Bibelen møter god til det. Det brenner sånn, det brenner. Det er myrsker som møter ljøsen. Høsker er skjema, men andre god som ljøse bor ut her. Ljøse bor ut her. Sett her ljøse i praksis. Du har som ljøsen ikke myrsker. Du får oppleve. Du får oppleve ikke bare hvordan god er. Du får ikke bare oppleve god ut til livet, men andre mennesker kommer mest oppleve god og gjør noe til. Gjør noe til. Andre folk får fylle til her. Det er asna god bor ut her. At det er tøytning. Det er så løs å skapa vetting, det er så løs å skapa lærersvenner. For å leve i ljøsene. Så vil jeg si amen, og må god sikkert 70 år, og en kvinne nere. Amen.
ver still för Jesus, våg aldrig honom fra. Minst att allt och nöjdest, honom att välja tja. Och så skall fram till finna, som du inte ser. Om du en gång glor etter, venon han viser ter. Tack mig i hånd och Herre, lej mig din egna vän. Kan han en tidsas löjen, heim han då förer mig. Skall min ver still för Jesus, alta utsig och bön. Ljus ut uns hjärstans märskör, vera ta skall din lön. Gev honom till han gav här, lägg bärst allt i hans hand. Han skall till rönsa fylla, vi syne kärleksson. Tack mig i hånd och Herre, lej mig din egna vän. Kan han en tidsas löjen, heim han då förer mig. Skall min ver still för Jesus, granska hans dyra ord. Och skall han alltid lära, skall tyne röja bort. Och om du löjen fylter, ty som du finner här, skall han av kraft och nöje, mer och mer visa ter. Tack mig i hånd och Herre, lej mig din egna vän. Kan han en tidsas löjen, heim han då förer mig. Det är en hernus kommer att enda så tackar vi ösnen nummer 171. Guds kärlöjke ett under Här kunde vi kurser, man säger tack under vi, att det är ett under. Guds kärlöjke ett under aldrig att kan fäta. Ett offerstörs och nönka så, och i dig han vill det läta. Och krossen ungkvar på ena svar, vårs fägeren ser vände. Hoxan om hans löjning må, och i sorg mot dig jag veta. När Jesus mina synda skulda her och måtte bära, han löja måtte spott och ha, och törna grunder väg.
synd ta vær og inelde han, og krossens herra planka, vi deia hans liva kan, hans frelses merke bæra. Oi røsene grunn øron ner, oi visdome og velde, kvila kan kvann løsens del, vi Kristi karlaks kjeldo, vi sluika sel og han mergav, ikkje veit at sværa, men det veit av hjärsta nu, min fortjen da han fällde, vi sluika sel og han mergav, ikkje veit at sværa, men det veit av hjärsta nu, min fortjen da han fällde. Så väl Hannes. Hej. För ända upp. Gå godt. Takk for at vi kunne samles her om til i det. Takk for det som vi da finner å høre fra Høgna. Sikna til omkring her i det, og at det er all sikning. Amen. Vi var enda vi synja. Vi får enda vi synja nummer 1284. Vi ferast heim. Det så passligt att för heim. Ferast heim at møta heim som synd og sorga I kjenna. Løyen ber her Jesus her tar heim meire renna. Vi ferast heim til Jesus. Vi ferast heim til Jesus. Dalar fjöll gröna vöttel og øyemarsker brändar. Allt fram av bärst og I det värst var pilgrimsfär kött ändar. Vi ferast heim till Jesus. Vi ferast heim til Jesus. Vi krosses fot faje mot ta futjenden med ræger og understrøy og våpna knøye tale vi må fæger. Vi ferast heim til Jesus. Vi ferast heim til Jesus. Og kjøtt vitna løsen så Jesus okkon fagnar. Da låtjen var pilgrimsfär og strøye her at hagnar.
Vid ferast heim, vid ferast heim til Jesus. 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 Takk for i kveld.